på, og da skal vi over til politikken. For det er jo mye av dette arbeidet, du avslutter jo veldig greit der egentlig, Kristin, det er jo mye av dette arbeidet som må foregå politisk, altså de tunge drøftelsene og de vanskelige møtene, de må jo foregå politisk hvis man skal få en mild og styrt avrunding av oljealderen. Espen Barth Eide, du kan komme opp hit. Du sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet og er medlem av Stortingets energi- og miljøkomitee, og du har jo erfart at det skaper ganske mye storm når man ytrer seg om oljenæringens fremtid i et klimaperspektiv, selv om man ikke er så veldig konkret. Så i dag skal du da innlede med overskriften «Hva kan vi lære av Lykkeland?». Vær så god. Tusen takk. Takk for det. Det er riktig at det kan skape litt støy, men den viktigste observasjonen er at det skaper mye mindre støy enn det gjorde for bare noen år siden. Det går egentlig ganske bra. Og det er altså fordi at det er et betydelig skifte som jeg har opplevd kanskje særlig andre del av i fjor. Og det er altså 1,5-gradersrapporten. Det er innsikten i at vi har gått inn i Holocen, vi har gått inn i antropocen, forlatt Holocen som geologisk tid. Vi har laget vår egen geologiske tid. Det er også en erkjennelse av at dette er nå og ikke inn i fremtiden. Så også de menneskene som ikke driver klimapolitikk til hverdags har begynt å ta inn over seg at dette er noe vi som lever og virker nå må forholde oss til, og vi må forholde til det nå, ikke senere. For det fantes jo tidligere noen som mente at vi aldri skulle forholde oss til det. Det var ikke så veldig mange. Mens det var det som de som mente at dette bør vi nok forholde oss til en gang, men det passer ikke akkurat nå. Vi skal bare tjene litt mer penger først, og så skal vi nok gjøre, eller noen gjøre det litt etterpå. Det endrer seg, derfor er det mye mer legitimt å snakke om dette. Og, vil jeg påstå, mye mer problematisk å ikke gjøre det. Og vi satte titlen Lykkeland, fordi jeg opplever at det som nå kalles Lykkeland-debatten, som da er inspirert av NRKs serie som begynner i 1969, som jo interessant nok er nøyaktig 50 år siden. Altså, de første scenene er jo da like før man fikk den første flammen på Ekofisk. Det har gitt et fantastisk utgangspunkt for en diskusjon som nå går mellom, litt, men bare litt karikert, mellom de som mener at vi skal sette den serien på repeat, og så bare sitte og se på den og beundre den om og om igjen, og de som mener at man skal lage en 2,0. Og det er altså begge skolene, da. Og Jonas Gahr Støre og jeg da, til skole 2, altså Lykkeland 2,0, og skriver en del om det. Vi er i gang med å komme en ny kronikk. Vi hadde en i BT som jeg anbefaler alle å lese. Det vi sier er at det vi fikk ut av den serien, det var altså noen kloke fremadskuende politikere som skjønte hvordan man skulle gripe en uendelig stor mulighet med stort ansvar. Altså akkurat det Kristin nettopp sa. Egentlig inspirert av en annen tidligere hendelse i norsk historie, hvor vi oppdaget at vannkraften kunne gi Norge uendelige muligheter, men hvor kloke mennesker, kloke politikere i et helt purungt Norge, ett år etter at Norge ble selvstendig stat, som vi ble i 1905, i 1906 begynte man å arbeide med konsesjonslover og hjemfall, og det var da i perioden 1906 til 1917, hvor man da laget det kraftregime som gjorde at vi ble en stor eksportør av foredlet kraft. Ikke sant? Fordi at Norge var jo lenge før oljen en krafteksportør. Det var jo ikke strøm, men produkter som bare kunne bli til hvis man hadde uendelige mengder av billig strøm. Så de menneskene som skjønte det, inspirerte de menneskene som styrte fra 1969 og inn på 70-tallet. Og jeg, som troende sosialdemokrat, så får jeg rett, altså det er veldig, veldig nerdete det jeg sier nå, og det vet jeg, men jeg får tårer i øynene når jeg leser stortingsmelding 25 fra 1973 til 1974. Det er en av de beste viktigste stortingsmeldingene som er skrevet, fordi den beskriver jo veien fra da til nå, og det landet vi lever i er sånn. Altså det kommer til store inntekter. De ante jo ikke hvor store. Altså de trodde det var en brøkdel av det ble. Men de skjønte at dette kunne gi nye inntekter. Men så hadde de vært ute og sett på Arabeland og andre at det var ikke bare enkelt dette, så man måtte passe seg og unngå korrupsjon, vanstyre, overforbruk, interne konflikter. Det måtte gjøres med en nennsom hånd. Og sannsynligvis traff vi oljealderen på det best tenkelige tidspunkt. Ikke for tidlig, for vi hadde en moderne, redistributiv, demokratisk stat som hadde tatt opp i seg den norske nøysomhetstradisjonen og kunne styre, visste hvordan man styrte, og hadde sterk statlig intervensjon, bygget sterke statlige selskaper. Vi laget et selskap som ble kalt Statoil, den var satt sammen av ordet stat og olje, fordi den var eid av staten og drev med olje. Det var et veldig forståelig begrep. Ikke noen har tenkt på den sammenhengen. Men
nå senere kjent som Equinor, men men ikke sant, man laget altså en del instrumenter som gjorde at dette kom hele folket til gode, og det jo det vi skal lære av Lykkeland, gå inn I din tid. En av del av de menneskene snakker jeg med, og deres råd, altså jeg skal ikke snakke for alle, men mange av dem sier at svaret jo ikke å gjøre 70-tallet om igjen. Svaret jo nå 50 år etterpå å gjøre dette I forhold til det vi nå vet. Og nå vet vi altså helt andre ting som man ikke kunne vite, for den eller det var liksom 10 mennesker som visste det, men det var ikke noe sentralt politisk erkjennelse av klima og drama. Nå har vi det. Så hvis noen, de historikerne som skal skrive om oss, om noen ti år, vil jo dømme oss for om vi kunne bruke den helt åpenbart tilgjengelige kunnskapen til å gjøre den åpenbart fornuftige politikken. Eller om vi bare utsatte enda lenger. De vil jo allerede dømme en del av de som har styrt noen år før oss, men vi som styrer nå kan I hvert fall prøve å unngå at de også skal dømme oss, for ikke å ha liksom erkjent disse sammenhengene. Noe av det flotteste med Lykkeland 1.0, altså I tillegg til det at man opprettholdt et land med liksom en rimelig grad I hvert fall av nøysomhet og fornuft og langsiktig tenkning og sånn, jo at vi har konvertert, som vi nettopp hørte, det meste av oljen allerede blitt penger. Altså uansett, I alle Rystads prisscenarier, så det mindre verdi, ikke volym, man må skille mellom volym og verdi, men det mindre verdi igjen enn det som allerede tatt ut og stått på fondet. Og som Kristin, og det utrolig viktig det Kristin nettopp sa, altså avkastningen av fondet I de fleste årene altså større enn tilførselen av nye oljepenger. Så det er jo fondets egen aktivitet som hovedkilden. Og så liker man I bransjen å snakke om at liksom hver 7. krone for statsbudsjettet kommer fra olje, som ikke er feil, men ikke helt riktig heller. Fordi at det høres ut som, altså folk flest vil da tro at hvis det sluttet med olje, så vil det liksom bli en 7. del mindre skoler og barnehager og politi. Nei, det blir altså ikke en eneste skole eller barnehager og politi mindre, fordi pengene kommer via investeringen I fondet til statsbudsjettet. Så kommer det selvfølgelig, for å være presis, litt skatteinntekter fra de ansatte og sånn, men det som kommer direkte til statsbudsjettet gjennom fondet går altså via et fond som allerede så stort, at tilførselen, nå 286 milliarder jo noen kroner, men det altså mindre enn valutasvingningene eller årlig avkastning I gode år på fondet likevel, sånn at det liksom ikke avgjørende for om vi har de pengene, hvor mye mer penger som blir tilført hvert år. Så mener jo også jeg, for å være tydelig på det, at dette ikke et argument for liksom styrt avvikling, men det et argument for det som flere allerede vært inne på, det å treffe riktig I forhold til at verden der ute jo planlegger stadig mer seriøst å gå bort fra fossilt. Og da må vi skjønne de trendene, og det viktig, og det liksom nyanser I det. Det for eksempel, mener jeg, at det riktig at den gassen som erstatter kull en klimafordel. Altså i den fasen hvor det går fortere å skyve ut kull med gass, så gass bra. Men hvis man studerer Clean Energy Package, altså den noen vil huske diskusjonen om EUs tredje markedspakke. Altså, så fort vi var ferdige med den I Norge 10 år for sent, så kom jo da den fjerde med The Clean Energy Package I EU, som vi ligger litt foran. Og den sier jo null kull, altså helt vekk, veldig kraftig reduksjon I olje og mest mulig reduksjon I gass innen 2050. Og der erkjenner man gassen I en brorolle, men ikke som en evig rolle. For oss det kjempeviktig å skjønne, liksom, derfor det lurt å eksportere gass, mens man I den rorollen, men på et tidspunkt så vil flomlyset skifte fra kull til gass. Og det dette ikke noe jeg bestemmer. Altså, vi kan godt veta I Norge at det vi imot, men det hjelper ikke, for det kommer til å skje likevel. Altså, det sånn det vi vet også at 70% av all nyinstallert kraftproduksjon I verden fornybar I fjor. Og det opp fra 50% noen få år før, om det var 15 eller hva det Altså, selv om veldig mye inertia, residualeffekten, gjør at det selvfølgelig mye mer fossilt I verden I dag, men trenden går I en annen retning, og det må vi forholde oss til. Det en dårlig nyhet, eller en god nyhet? Altså, det en fryktelig dårlig nyhet for Russland, og det en rimelig dårlig nyhet for Saudi-Arabia. UAE har egentlig ganske lenge tenkt på omstilling. Det mye å si om UAE, men på dette feltet, altså Forente Arabiske Apparat, har tenkt omstilling ganske lenge, altså nye markeder, hva kan man bruke velstanden til mens man fortsatt har den type ting. Men jeg tror Norge kanskje av en rekke grunner det landet som så avhengig av fossilproduksjon som klarer dette best. Altså uten sammenligning, by far, så tror jeg vi de som kommer til å klare det best. For det første har vi jo veldig mye annet også. Altså, oljen en stor andel av økonomien vår, men det meste noe annet. Og det heller ikke sånn at alle, altså noen av våre beste hoder jobber jo I oljebransjen.
det jo ikke slik at hvis de ikke kan drive med olje, så går alle I tog til NAV og sier at det liksom ikke noe annet å drive med her I verden, så da bare slutter jeg. Altså det vil jo også en del av den energien, altså den humankapitalen vil jo bli konvertert til andre ting når vi kommer der. Og vi har altså et vindu til å styre dette på riktig måte. Det en lang omstilling. Vi kommer til å produsere lenge, og jeg tror alle som har snakket nå har sagt at det bare å fortsette å produsere det vi har, og altså det vi har funnet, og kanskje altså det som under produksjon, da, å videreutvikle det. Men det altså å treffe riktig. Og det egentlig nå tre skoler I diskusjonen om Norges nære fremtid på dette. Du har den som en del av miljøbevegelsen og AUF representerer, kan du kalle det posisjon 1. Det la oss styre styrt avvikling. Og det de vil si I en litt sånn, avansert debatt. Vi skjønner at det andre som produserer selv om vi slutter, men det I hvert fall vårt bidrag, og prisen vil gå litt opp, og tilbudet går litt ned. Så har du posisjon 3, den motsatt ytterlighet, det tut og kjør, eller liksom, vi kliner til så lenge det går, og så ser vi hva som skjer etterpå. Men så har du en mellomposisjon, som den som jeg tror nå vokser fram og finner flere tilhengere, og det enn å treffe markedet riktig I erkjennelsen av at markedet der ute endrer seg på grunn av klimapolitikk. Og det veldig mye det egentlig, ikke sant? Altså det ikke egentlig et spørsmål om at vi skal bestemme verdens klimapolitikk gjennom vår produksjon av olje, men vi må skjønne hva som skjer, hva som skjer I de store økonomiene. EU har jeg snakket om. EU et foregangsregion og også en drivkraft. En av grunnene til at det globale, en av grunnene til at Katowice fungerer at du har en sterk kraft I EU. USA, der kan man litt blindet av Twitterstrømmen til Trump og liksom bilder av han som står med Trump loves coal-plakat. Men under han så det altså en sterk We're Still In-bevegelse som hvor da delstater og byer og veldig interessant særlig de statene og byene hvor det bor noen altså ikke I Midtvesten, men alle andre stedene opptatt av å fortsette å ha en veldig sterk ambisjon og demokratene altså samtlige omtrent av de demokratene som nå har meldt seg på presidentrace snakker om New Green Deal. Det et veldig godt konsept. De jobber fortsatt med innholdet, men innholdet inkluderer I hvert fall en betydelig raskere avkarbonisering I USA. Kina I dag versting og best I klassen på en gang. Det verst, for de har de største utslippene. Det på grunn av enormt økonomisk vekst. Mye av det drevet av kull. Men det også den største investoren liksom langt foran alle andre, i dimensjoner langt foran alle andre, I fornybar kraftproduksjon, men også I fornybare løsninger. Sant? Altså, hvor du har byer som ringer og bestiller 17 000 elbusser av gangen. Altså, det en ganske stor ordre. Liksom. Ja. Kan vi være så snill for 17 000 nye elbusser I morgen? Ikke sant? Så og det jo... Der, man skal aldri snakke pent om autoritære regimer, men altså, I en effekt I hvert fall at når de først bestemmer seg for noe, så blir det gjerne sånn. Sånn at når nå dette liksom blitt såpass sentralt også Kina, det betyr at de, og selv India har nå, etter å ha hatt en ganske, inntil nylig, ganske betydelig kull. Jeg veldig fascinert av det, som noen har hørt meg nevne før, men jeg oppdaget da at kullindustrien I India ber regjeringen om innføre straffetoll på solkraft, fordi bekymret for at solkraft utkonkurrerer kull. Men det bare sier litt om hvilken vei vi beveger oss. Her skjer det store ting. Men når alt dette sagt, dette skjer jo ikke, altså skjer jo ikke I morgen. Altså olje, altså om noen år Norge fortsatt en stor olje- og gassnasjon. Og det ikke problemet. Problemet at vi må liksom vi må innse at vi på vei vi liksom vi på begynnelsen av senoljealderen. Jeg har veldig lyst til å understreke at jeg mener ikke at den tar slutt heller. Altså det går ikke til null. Det ikke til null fordi for det første det altså en god del petroleumsprodukter som ikke går til energi. Og selv om vi skal slutte med plastposer og engangsplast, så kommer vi til å trenge petrokjemi også I en moderne sirkulær økonomi. Så hydrokarbonene skal vi fortsette å ha, så det vil være en del etterspørsel etter det, men ikke på de enorme nivåene vi har hatt, så man må tilpasse et mye lavere nivå, men ikke null. Og det andre selvfølgelig hele diskusjonen om hydrogen. Og jeg tenker at altså, akkurat nå, I den grad man kan forutse fremtiden, så tenker jeg at gass, når gass... Når kull ute, ikke sant? Husk på en viktig forskjell. Altså, vi snakker veldig lite om en veldig stor forskjell på, at vi snakker ofte om olje og gass. Men olje og gass to forskjellige ting. Olje en verdensvare som selges på verdensmarkedet. Når oljen på et skip, så kan den seiles hvor som helst. Gass I all hovedsak en regional vare som blir til regionale konstellasjoner og som eksporteres da for vår del til Europa. Så det mye viktigere å følge med hva som skjer I Europa hvis du opptatt av gass enn hvis du opptatt av olje. Og der vet vi litt skriften på veggen for naturgass I naturgassform. Ved konvertering til hydrogen, ja, kanskje, det noen ti år til.
Men konkurrenten til det jo hydrogen som produseres uten gass, som jo egentlig mer logisk. Ikke sant? Altså, back to basics og samme eide og sånn, ikke sant? Altså lage hydrogen på gamle måten med strøm når du har uendelig mengde med strøm. Så dette forutsetter jo at såkalt blå hydrogen konkurransedyktig, fordi hydrogenen like bra. Altså hvis folk vil ha hydrogen, så kjøper de den billig. Altså jeg kjøper heller billig bensin enn dyr bensin, og tilsvarende vil folk heller kjøpe billig hydrogen enn dyr hydrogen hvis de kan. Så det jo spørsmålet om hvordan teknologien utvikler seg, men jeg tror det et rom for det. Derfor det å satse på CCS av mange grunner, også denne grunnen ekstremt viktig. Jeg vil slutte med å si at en av de beste, altså et av de første mener jeg at alle, altså alle mennesker som lurer på hvilken NOU de nå skal lese først, som ivrer etter å finne, liksom, nå gleder jeg meg til en ny NOU, hvor skal jeg begynne? Bør begynne med klimariskoutvalget, for der står veldig mye av det som viktig å vite. Men når du ferdig med den, så bør du lese et enda ferskere dokument som heter Vestlandsmeldingen, som ble lagt fram i Grieghallen i forrige uke eller uka før. En flott svær konferanse med stort sett bare vestlendinger til stede og noen gjester. Men hvor budskapet at med god vestlandsk ånd at Vestlandet kommer til å bli verdensmester i omstilling. Altså, hvem i all verden kan klare det bedre enn oss? Vi har jo klart det bra før. Veldig mye i den Lykkeland 2.0 hvor da tråden, ikke sant, hvor man da siterer Rettedals nå berømte ord, eller i hvert fall de han utlegges for sagt i Lykkeland, altså vi lever på det mest spennende stedet, på den mest spennende tiden i verden, og sier at det riktig nå også, men det fordi nå skal vi altså inn i 2.0, og hvordan vi får til den omstillingen. Havvind, havmineraler, selvfølgelig på en miljømessig forsvarlig måte, akvakultur, altså både dyrkning og av planter i havet, men også akvatur om fisk, ikke sant? Fornybar energi, elektrifisering av hav, altså bygge næringsklynger som nettopp står på skuldrene de vi har, og jo før vi skjønner at det dit vi skal, jo bedre lander vi. Og det opplever jeg som fra mitt parti, som føler at vi har en stor, altså vi tar ikke hele æren, men mye æren for Lykkeland 1.0, at vi har nå et ansvar for å ta et særlig ansvar for det, hvor vi skal kombinere fire ting som viktige for oss, og jeg håper for mange andre. Det et solid klimaansvar, det ansvar for fremtidsverdiskapning, sørge for at alle skal i arbeid og ha ordentlig arbeid, og rettferdighet i omstillingen, altså både rettferdighet i utfall, men også rettferdighet på veien. For dette blir krevende, det kommer til å skape mange gnisninger, det vondt å snakke om i noen miljøer, men samtidig det mer uansvarlig ikke gjøre det også overfor de miljøene, og late som dette ikke en problemstilling, og derfor så mener vi at her gjelder det bare å kline til og sette i gang. Du med en applaus først, selvfølgelig. Bare tenkte jeg skulle spørre deg om en av de tingene du sa dette med å treffe markedet riktig. Mm. Når man 1,5-gradersmålet hvis alle tenker slik? Altså, jeg mener at hovedsvaret på det at vi er medeiere i verden, og sånn så vi må være med på å sette de globale trendene, og ikke minst det som skjer i Europa, USA og Kina, som vi snakket om, nå peker på at markedet likevel endrer seg. Men det et relevant spørsmål om man har tid til å bare tenke sånn. Så jeg tenker at på veien dit så det jo en del deloppgaver. For eksempel, Norge kan jo ta som mål å bli det første fossilfrie samfunnet selv. Det har vi jo, det mulig, ikke sant? Vi kan altså akselerere utviklingen av alternativ etterspørsel, for eksempel, med den, samtidig som vi lager nye næringsklynger, så kan vi også lage nye næringsklynger nettopp i de områdene som bidrar til å erstatte. Så, men jeg skjønner spørsmålet. Ja. Bør man gjøre noe med tildelingspolitikken, eller bør man tenke at man i stedet for å investere og reinvestere i fossil energi, kunne tatt de samme midlene og reinvestert i noe annet? Ja, altså, uten nødvendigvis å si stedet for akkurat nå, så vil jeg i hvert fall si at det i hvert fall, la oss si det sånn da, det vel så smart å stimulere til noe som varer lenge, enn noe som varer kort. Du burde vært politiker, det. så hvis man, så det, ikke sant, det i hvert fall ikke smart å bruke de største midlene på å stimulere en virksomhet som vi samtidig snakker om at kanskje kommer til å gå ned en gang. Men hva det helt konkret betyr, men det store og krevende spørsmål, og det store markeder, og det så liksom det også, jeg tror derfor ikke mitt poeng nå å foreslå alle svarene på det, men det å være med og stille et veldig stort og viktig spørsmål, men det krever svar. Altså, det krever svar i nær tid, altså det jo ikke sånn en eller annen gang, men det krever svar ganske fort, og derfor tror jeg at egentlig Kristins forslag om at nå har vi lest
Nå har vi lest klimarisikoutvalget, altså kanskje neste å rett og slett ta debatten om hva det egentlig betyr for energinasjonen Norge. Energinasjonen som både har utfordringen med olje og gass, men også mulighetene I vann og vind og verdensledende kompetanse på hvordan kraft brukes. Veldig takknemlig for at du var her. Nå det jo sånn at Sveinung Rotevatn har blitt forkjølet. Fikk jeg beskjed om I dag på morgenen. Kunne ikke komme, men her det ingen grunn til å fortvile, for vi skal ha hvordan avrunde oljealderen med stil, volum 2. For flere av de som da ikke kunne komme I dag, NHO blant annet, ville gjerne være med neste gang vi skulle ha det, og det blir ikke så veldig lenge til. Og da du også selvfølgelig på ballen, og velkommen. Så tusen takk skal du ha, Espen Barth Eide.